Hallo alle ute, velkommen til Supercraft Brothers minigame. Jeg spiller nå på Minecade Network, og jeg kan sikkert legge IP'en nede i beskrivelsen. Oi, shit, da starter vi. Dette er en slags PvP-game, eller det er en PvP-game, og jeg er da en Blaze, faktisk. Blazen har vel, boom, i hvert fall dem, kulene, som er ganske oppe og kan hoppe sånn høyt. Fordi man blir forskjellige mobs. Dette er kind of Super Smash i hva skal jeg si, i Minecraft, ja. Åh, ja da! Got you. Det der er Silverfishen, ja. Han er sikkert ganske god på han. Den der sånn Fiery Road er som et sverd for Blazen. Så det er hvis folk kommer veldig nærme. Men Blazen er jo bare OP, så han bruker... Så han bare bruker en... Oi! Bua si. Så er han oppe da, og... Basically. Skal vi se. Kom litt nærmere. Jeg er ikke så flink på å treffe, merker jeg. Oi, hvor ble den da? Hvor er den? Der er den. Bring it on. Bring it on. Justice to the people. No. Du skal dø, altså. Jeg gir meg ikke uten kamp. Ha det bra, din bitch. tok han? Ja da, jeg tok han. Altså, det skal være flere spillere her også. Jeg vet ikke helt hvor de er. Han skal dø igjen, han. Den er grei, hvis du vil dø, så. Dø! Og han kan bare være så OP, ja. Jeg ser så OP. Ja, så bra. Han prøver seg, vet du. Det er det dummeste de gjør. De tar deg igjen, jeg. Ta deg enda en gang, jeg, hvis du vil det. Kom tilbake hit, du! Wow, wow, wow. Rone silverfishen din. Kom tilbake! Kom tilbake! Nei, ikke det, nei. Vi har også en summoner og en spider, har vi også. Står det på høyre siden der, i hvert fall. Og jeg har 5 poeng, og summoneren ligger på andre plass, ser det sånn. Men jeg må ta han der en gang til, altså, det skal jeg. Kom tilbake hit, da. Slutt å være så feig og stikke av. Det er ikke noe gøy, altså. Går den å hoppe over der? Det er jo ganske stort hopp. Å ja, det er antall liv vi har igjen, det er på siden der, ja. Så det vil si at jeg har 5 liv enda. Hvem er ute til bråk? Der er den! Ok. Det er spideren. Alright, Mr. Spider. Der er den siste også, det er summoneren, ja. Ok. Men det var gøy at du ville stikke innom hit. Kom tilbake her, da. Din bæsj! Åh, ja da! I hit him! He got hit by me! Got striked by lightning. Neida. Tror du er så god, du? Neida, det er du ikke, altså. Sorry, mate. Åh, han har poison effekt. Åh, shit! Nei, nå falt jeg jo ned, da. Åh, jeg er dum. Jeg er veldig dum. Wow, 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 slapp av. Kom her, da. Jeg skal ikke ta på dette. Justice! Wow, han er oppe, jo. Det er jeg jo. Kom hit, da. Se så oppe han her. Jeg tok han. Yes! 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 Da. Ok. Det ser ut som spideren bare har 1 liv, og silverfishen har 2 liv. Og så har jeg og summoneren, vi har 4 liv her. Ok, men det er nice. At jeg går litt. Shhh. Ikke avslør. Nei. Gå vekk. Gå vekk. Ok. Tror vi går opp hit, da.
Dette begynte å bli litt skremmende for meg. Nå døde han silverfishen, så det sånn. Shit. OP shit. Hæ? Døde jeg så lett? Virkelig? Ok, det var jo veldig sært. Da er summoneren veldig OP, føler jeg. Ok, ja. Så han kan bare sprenge alle, og så dør du med en gang, ja. Ok, I see. Da er han litt for OP etter min mening, i hvert fall. Litt sånn ubalansert. Oi, oi, oi. Begynte jeg å brenne nå. Ja, stemmer. Det er summoneren, det. Han er jo OP. Dø! Dø! Han døde faktisk. Det er bra. Da må vi... Oi, ned der er et stup, ja. Ned dit må vi ikke. Wow, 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 wow! Slapp av, slapp av, slapp av! Ta det med ro her, gutta. Ok, jeg finner ikke silverfishen. Jeg finner ikke summoneren at the moment. Jeg vet ikke hvor de har gjemt seg, men... Det var nesten. Det var nesten. Silverfish, hvor er du? Zombie pokeball. The strong noobs zombie. Ok, så han er min. Oi, der er silverfishen. Virkelig? Virkelig? Han var dum. Men da har vi visst bare summoneren og meg igjen, så jeg er i hvert fall klart å komme på andre plass. Det er jeg. Der er han! Ok, vi har drivet godt i ring, holdt jeg på å si, hele tiden vi. Ok, nå må jeg være smart her. Nå må jeg bruke bua litt mer enn det jeg har gjort før. Kom tilbake da, din... Dumme summoner, du er ikke med i Minecraft engang. Det var noe OP shit som er på denne serveren, du. I was born into Minecraft, and I will be Minecraft. I am Minecraft. Neida, det er jeg ikke, men... Og spiser jo ikke gulløp engang. Ok, det var teit. Nå er jeg tent på den, da kan jeg se om jeg får det til. Der ja. Nå har han ikke sjaks. Ok, der er han. Oh! Dø da! Der, nå har vi det. Get back here, bitch. Du skal dø, du skal dø. Yes! Tok deg! Da har vi tre liv her. Ja. Der er han. Let's settle this down. You little shit. Se så opp han her, ja. Ha. En liten stakkar creeper, og så er jeg død. Men der tok jeg han igjen. Ok, så der er 2-2. Jeg kan faktisk vinne dette her hvis jeg... Nei, nå har han ett liv nå. Fett. Da kan jeg faktisk vinne hvertfall. Shit, der er OP creeperen. Den må jeg komme meg vekk fra. Vann er kanskje lurt å vinne. Nei, nå må jeg løpe litt rundt her, altså. Jeg kan ikke fly på han når jeg har så lite liv. Da taper jeg jo bare. Det er ikke så lurt, tror jeg. Der skjer. Begynte han også å brenne. Prøver oss igjen, vi. Vet ikke om han kommer etter oss. Det gjør han jo. Dø! Let's settle things down, bitch! Kom her, da! Nei! Han tok meg der. Det skal han ha. Da er det finale. Dette er finale, faktisk. Hvor ble jeg av fyren? Hvor er han? Jeg kan ikke se han. Det er skummelt. Kanskje han er her en plass, uten at jeg finner han? Oh god, this is a bit scary. Just a little bit scary. Nå spawnet han item her, så jeg. Eller? Var det den som spawnet? Nei. Der er det Potion of Healing.
Ah. Hva er det for noe? Bombe. Nice, jeg kan kaste bombe på den. Åh. Let's settle this down now, bitch. Was magicked by the strong noob. Han tapte. Ok, da vant jeg. You just won a game. Ok, det er nice. Ok, folkens. Dette her har vært Supercraft Bros. Og det kan man spille på Minecade-nettverket. IP'en er mest sannsynlig i description hvis ikke jeg har vært veldig lat og ikke god i å skrive det inn. Ja, husk å trykke like på denne episoden og foreslå flere minigames jeg kan spille i fremtiden. Ha det bra!